Heter en rønt. Eller er det en rønt? Nei, jeg gjør det en rønt i Johan. Men hette utskøydet til framløvna kommer. Nekra suger. Kanskje jeg synes det er avspennende til her omgang mynter, men samme gjør, det er viktig ting. King James Bibelen av 1611. Noen fakta om henne. Hun tok 4,5 mann og 6 år at gjøre. Husk om det. Dalter i 6 nevnter. Vi 6 mann og i hver er. Eller var det, nei, det var 8 menn og i hver nevnt. 6, ja, det var akkurat her, ja. Hvordan var det? 6 nevnte vi 8 mannen. Ja, det var börjat som 4,5. Det var nekre som var iverliga som, men så, da jeg så Arne var li, og da var 49 etter, til flere av dem døg med arbeidet. Det var så lengt tog, ja. Hun var rettelig i sin 14 ferier. Nummer 3, utgiven i 1611, og standardisera i 1623. Hun er mest prenta av bok i søvne. Hun er øynast av Biblia som folk sier, skrastika, vita utan feil. Hun er full i matematisk undrun. For prekvum til kanst du hitje na youtube.com framskak Truth is Christ. Hikk etter den videoen her og to detter av reivna. Eller du spottar som sommergjera, tog til. Nummer 6, hun er mest elskaja og mest avloppna og mest hataja bok. Altså Bibelen. King James Bibelen er det mest elskaja, de som elskar henne totalt, de som hatar henne totalt. Her er nekka vi henne. Tog hun er den sanna. Nummer 8, hun er tøyt til iver 630 mal, og det var 2018. Hugsa der til. Til 630 mal er en tøyt, bøgnløs for henne til deg. Nummer 9, hun er flest lesarar som leser Bibelen i Jakob. Av tøym som leser Bibelen i Jakob er flest lesarar som leser King James. Og hun er tann Bibelen og flest doa utan et. Tog hun så poetisk og velskriva. Nu fer vi til føresko King James Bibelen. Nummer 8, hun var fyrst tøyd år for år etter King James Bibelen. Så er han sammett vi Luther 1545, han sa 3 utgaver her. Kong Kristiansen satt opp i Bibelen fra 1640, den gamla danska. Gvudbrands Bibelina fra 1544, til islensko, omframt Jakob Dahl og Victor Danielsen. Nummer 2, torfur år er rekord i stavreian åralista. Fremst. Torfur år, her er en åraliste vi alle sammen torfur årene. Nummer 3, søyan er setningar endurskipaer til førest. Etter å være tøtter år, som vi lauser her nummer 8, år for år, så er det endurskipaer til rett førest. Det er et arbeid som gjørs fra 15 til 24. Hun er rettlysen 30 til 35 ferier til konservativt tal. Jeg sier 30 til 35, jeg vet hun rettlysen 35, men bare for ikke likva så sier jeg 30 til 35. For jeg trykker meg at det sier satt, altså. Jeg skal ikke likva ved vilja, hente det, er det nekkant hent, så skal det være 8 min vilja, utan at det gjør meg grønn for det, altså det vil si god var bedre. Ikke har vi sagt at omgang til jeg vil loje, jeg er best en medvår, men jeg vil ikke likva. Jeg vil ikke likva. Nummer 5, hever åpenlyst li av KJVFO, som nu er FKJFO, så gjerne 2020. Her er ikke gjørst i London. Åpenlyst li her.
Nummer 6. Nýja testamentet var borið ut i hvert hus i Føroyum i 2012-14. Nummer 6. Hetta var umrøtt i degi viku i oktober 2012. Føroyska King James var borið ut til helten av Føroyum, norrar og helt, i 2016-19. Ein og hver hevur kunnat skriva mer vimerkingar til teksten i yvir 14 år, og det var som gjørst. Som jeg har brukt henne og sendt meg rettingar og spurningar, ein mevur støvut i 4 år, ein avnevntur. Og hon har vært pratika ur av husmøtet til okkon i 6 år, fra 16 til 24. Knorslut brot nu javna ut. Malsliga torrførting kom ikkje ans ofta fyrir, men tau let den vera, fyrir jeg gjeva teksten om tiggen. Det er ikke fjernei, men det lukka som latt og litt sinter, det er ikke så iverående. Og FKJ nu prenta i bestu gøsku, av besta biblioprentara i heime, Royal Youngblood i Hollande og i 1000 eintøkun. FKJ ein særlig bók. Bibelen spyr angan etter utan god. Hon hansar år, hon omanfyrir førjamalsdaldna, malrøy og kvætvoid det. Kvætet annars vil jeg seta av stål. Hon hever sina egn og tegnsetting, som gonger atter romantiske tøyaraldene i 1800-tallet. Hon brukar en midalderlige stavsetting og nøydla tegnsetting selja. Her mengan langt setningar bibelnar dolder sunt og stivust, i komma, semikolon, kolon og punktum. Og hon brukar ikkje gasareio. Take it or leave it. Hon hever en 40-50 nøyire, og i åralista fremst. Hon stavar år ørvise, vi vilja. Til dømes hever antje finnje atter sitt som det heie inntil 1984. Det finnje atter sitt antje. Jeg skriver til som du vilja, men sånn skriver hon. Vi tar tale og skriverfralse. Så langt som jeg liv i gosser. Jeg spyr jeg ankan etter. Nummer 5. Hon gjever elskaren av Guds åre negva at elska, og spottaren av Guds åre negva spotta, og gjer monen skjønnligan og midtlendøyr. Guds bøten vera skjønnlig, og djevelsens bøten vera skjønnlig. De jo ikkje i sama kongadømme, ikkje under sama åtje. Vi nemlig ikkje i nokon rujtje. Vi i en kongadømme. Vi har en kong, og et rujtje hever en køysara. Jeg har en køysara. Jeg har en kong. Hans navn Herren Jesus Kristus. Jeg har en danskan kong. Han kan pilla av ut i henne. Nummer 6. FKJ tilåkna enda tøyerenar etsøktu. Nummer 6. FKJ byr av suge 2, eller II, innløyande suge II, god, drepa, tann og tei som brøyta henne. Tid brøyta henne, lykka lyde som bretar brøyta Shakespeare, eller føringar brøyta Christian Oswald videre. Take it or leave it. Fast og illt, så toff. Hversi kyrkjan eller brøverner arve henne. FKJ Guds år av føreskon. Utan mån til hver sær eller virkjenta. Det var så FKJ hever Jesus Krist som høtt, ikkje danska kongshuset eller politisk størdan økumenskan Sodom og lyfrande bisp, og heldur kavalatande penga babsar vid smør i hals. Nummer 11. FKJ rattar angantui KJV. Altså føreska King James rattar angantui på
King James Bibeln, men tøyer det som stendur. Føreska King James tøy veruliga føreska King James Bibeln. Just det og ikke anna. Jeg har gaua samvisku i hjertanon for Guds asjon nu og av døma deg. Har vi gjørst mot arbeid, som god ber meg, etter besta forløyga og mesto omhyggjo. FKJ plantar sina føtter atter i reformasjonene, og ser borstur fra tyskare rationalismo, franskare deismo, enskare darwinismo, og nu tøyer naturalistiskum tekstkritikki. Bibelen Guds ord. Han misti hana angande borstur. Og vi hava hana. Hon KJV, skrastrika FKJ. Og nummer 14. Føreska King James lærer til år og ting du aldri hever hørt, hoksa der til. Hon gjør det altså ikke bortan, hon gjør det, hon vevner etter at du kan slittast opp, det kanst du. Hon ikke lakka ned til lagsta felagsnevnare, nei. Bibelen jo en innsegla bok, som bare halde anden kan åpna lesaren. Lære annor mal kanst du. Så du kanst også lære nokkur Bibelen og iri. Du ikke så bortur som anker helt. Ikke så?